ser på han, ikke sant? Så tenk jeg på den historien. Jeg ser på den der korp... Ja, du er jo sånn. Nå da. Så var det den jenten i den nordlendingen som satt og åt. Og meska seg ved et restaurantbord. Så kom det en fyr forbi. Han var så steikende tynn. Så var det en som sa, så dere den karen? Han var så tynn at han gikk fremst i dressen.